Hei og velkommen til den første videoen på YouTube-kanalen min. I dag skal jeg vise dere en salat som jeg har lagt som del til lunsj i siste. Det er en veldig enkel og grei rett som du kan prøve. Det første jeg begynner med, det er å skjære opp ting som skal i steikepannen. For det her er et par ting som skal steikes sammen. Det første er rosenkål. Det er kanskje ikke så vanlig salat, men jeg har fått litt dill på det siste. Og de skjærer jeg to ganger. Det neste jeg bruker er kyllingpålegg. Det bruker jeg ofte bare som protein i maten. Så det blir da halve pakken. Og den skjærer jeg bare opp i biter. Det neste er bønner. Og da har jeg variert litt mellom kidneybønner og linser. Da tar jeg halve pakken. Da skal vi bare frese det kjapt opp, sånn at det får litt skorpe og blir varmt. Da er det i pannen ferdig, og jeg går over til salaten. Og det første jeg legger i bånd, det er spinat. Den her tar jeg bare en god neve. Og så er det agurk og tomat, så da pleier jeg å bruke en fjerdedel agurk og en tomat. Nå er det over til toppingen, og da pleier jeg egentlig å bruke kesam, men det går også veldig fint an å bruke gresk yoghurt, så det bruker jeg i dag. Så da er det egentlig bare å ta en god dash med det. Og så er det den her, den har jeg sett mange ganger på kanalen min, den er jeg veldig glad i. Dere kan selvfølgelig bruke noe annet enn den her, men det er veldig godt på altså. Og helt til slutt så har jeg også som regel alltid på litt nøtter, og denne gangen så er det mandler. Det er i hvert fall en veldig lettvint rett å lage, med veldig grei næringsinnhold. Jeg legger det inn her. Så håper jeg at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, så gi gjerne en tommel opp og abonner på kanalen, så kommer det mer etter hvert.